er det min store ære på vegne av Hans Majestet Kong Harald å dele ut kongens fortjenstmedalje til José Julio Gaberga González. Din innsats, den er på et fremragende og høyt faglig nivå, og ditt bidrag har vært til stor samfunnsmessig betydning langt utenfor det akademiske miljøet, og banebrytende og nyskapende innsats når det gjelder beredskapsarbeid og krisehåndtering. Noe av det som man kommer til å bli husket for, er initiativet for å få etablert Center for Integrert Krisehåndtering, eller CIEM, Center for Integrated Emergency Management, som har vært sentralt i hans virke. Og det er vel fortjent og en stor glede å få overrakke deg Kong Harald sin fortjenstmedalje. Gratulerer så mye. Jeg er veldig beveget. Jeg har ikke opplevd dette før, så det... SIEM har fått mange eksternt finansierte prosjekter, deriblant to fra EU, Horizon 2020-prosjektet, Smart Mature Resilience og iTrack. Jeg ønsker å fremheve Smart Mature Resilience fordi resilience, som inntil videre gjengis på norsk som robusthet og utholdenhet, er et springbrett til bærekraft. Bærekraft bør være menneskehetens hovedsatsing i årene fremover. Bærekraftutvikling vil bli et trekkplaster for ungdommer, så jeg håper Universitetet i Agder ser sin sjanse til å øke antall studenter, ikke minst kvinner i teknologi, fordi det er noe som vi oppfatter som meningsfullt. Takk skal dere ha. En sånn kongelig medalje har også en videre virkning for hans fagfelt, og for så vidt også på universitetet vårt, at det er viktig, en viktig samfunnsaktør. Jeg ser jo at det med hvordan man håndterer krisesituasjoner er dessverre mer viktig enn noen gang. Så, og det, veldig ofte så handler det om hvordan samvirke best mulig, hvordan koordinere ressurser, hvordan måtte få effektiv respons så tidlig som mulig i en krise. He sees trends and that I think is another strength of him. Before a lot of other people see it as a trend. So that was with emergency management the case, resilience. I would José has this vision of seeing what is changing and then he wants to act and do things. Det er viktig at vi blir fornyet, at når vi blir eldre, at vi blir inspirert og utfordret av de unge generasjoner som har andre tanker, andre motivasjoner, andre problemer, så er livet annerledes. Det tror jeg er veldig viktig. Så det er noe jeg har satt veldig mye pris på, å være i kontakt med ungdommen og med yngre kolleger. Ikke, selvfølgelig er jeg gjerne sammen med eldre kolleger, men dette med å ha det privilegiet å kunne være sammen med unge, det er veldig viktig.